I denne skamplatten av en skråning skal jeg i dag plante jordbær. Jeg startet allerede i høst med å forberede. Da gravde jeg ut en kant til å gå på og la utover papp og gamle tepper jeg hadde fått tak i. Jeg burde sikkert skjemtes og la det stå sånn over vinteren. Men slik er det ofte med meg. Jeg begynner på et prosjekt og fullfører et halvt års tid senere. Men på den måten kommer jeg som regel i mål med ganske mye, samtidig som jeg beholder gleden. Jeg stoppet opp fordi jeg ikke hadde funnet nøkkelen til hvordan jeg skulle løse det. Men plutselig slo det meg, og da var gnisten tilbake en dag i mars i år. Jeg ville plante jordbær direkte i skråninga, uten å terrassere opp slik jeg har gjort i mine øvrige bed i skråninga. Fordi vinkelen gjør at jorda blir ultratidlig varm om våren, og jeg håper på å få en ekstra tidlig avling på grunn av det. Men utfordringen er å få noen ting til å feste seg og ikke rase nedover, slik både jord og vann gjør om jeg ikke skaper et hinder. Pappen og de gamle tannene er der for å kvele ugraset under. Da det vokser løvetann og annet jeg ikke vil skal komme opp i jordbærbedet mitt. Men jeg vil ikke bruke syntetiske duker og plastkroker til å forankre. Slike ting som aldri komposterer, og som lever lenger enn det jeg gjør, om jeg ikke fjerner det. Jeg synes det er mye bedre å bruke ting som blir til jord, rett etter at alt ugraset er undertrykt, slik at jeg sitter igjen med en skråning hvor det vekst bare jordbær, som både binder den herlige jorda i forhåpentligvis skaper med dette prosjektet, men også som dekker den veldig effektivt, så det ikke vekst ugras her på nytt. Det er håpet. Gjennombruddet kom når jeg fikk noen sekker ull tilkjørt av noen herlige lokale bønder. Ull visste jeg fra før holdt seg veldig godt i skrått terreng, samt at jeg kom på å ta nytte av noe annet som jeg hadde god tilgang på. Pilkvister. Jeg klippte noen pilkvister som jeg satt ned i pappen for å skape en slags armering. Både for å holde på plass pappen, men også ulla som blir liggende i en slags spikermatte. I bunn satt inn jeg noen korte armeringsjern til å holde opp en planke som holder på plass i bunn, så ikke alt raser av gårde ned kanten. Jeg prøver å tenke først hvilken funksjon jeg ønsker å løse, før jeg tenker, har jeg noe rundt meg som kan brukes til dette? Fremfor å dra i butikken og kjøpe ferdige greier, det er mye mer tilfredsstillende, for ikke å si billigere. Jeg tenkte opprinnelig at jeg skulle bruke bare ull, men syntes det ble litt luftig og lett, og det hele virket rett og slett litt for skjørt. Dessuten kom jeg på at jordbæret ikke liker å ligge rett på ull. Da mugler den raskere, da ulla hindrer luftsirkulasjon. Det så jeg i fjor, når jeg testet ut dette. Da kom jeg på den skadet høyballen som jeg ikke hadde fått tid til å hente på det lokale ridesenteret. Jeg hektet derfor på hengeren og dro for å hente den. Heldigvis var ungene i rette lynne til å hjelpe meg med å tømme av høyet. Jeg lempet så høyet i tjukke lag oppå ulla, til jeg syntes at tjukkelsen ble bra. Minst 20 cm sikte imot. Da hindrer en lyset i å nå ugraset under, pluss at materialet gir tilstrekkelig støtte til jorda som skal fylles oppi. Jordbæra hentet jeg frem fra sitt vinterlager under et plantebord, der den har stått siden jeg tok stiklinga i høst. Hvordan jeg gjør det kan du se i en annen video her på kanalen. Jeg trimmer bare bort litt dødt materiale for å fjerne eventuelt overvintra sykdommer, men mest fordi det er litt meditasjon å se så frisk og fin den blir etterpå. Jeg lager så hull i materialet, og fylle i to doble never med jord. Før jeg lager et hull i jorda og popper planta mi ned i. Jordbær skal ikke plantes djupere enn den har stått tidligere, da kan tilvekstpunktet råtne. Så flukting med overflata er det en sikte på. Nå har sola akkurat gått ned. Jeg håper jeg skal beholde litt lys til. Nå sitter jeg her med den nye jordbærskråningen da, som jeg må si jeg ble kjempefornøyd med. Jeg tror jeg har skapt et bed som greier å holde på fuktighet og greier å holde tyngden av seg selv oppe her. Jeg
kan du si. Og det var det som var målet, uten å måtte liksom terrassere opp. Vi vet jo det at jo mer, hvis vi kan blande ulike material som har ulike egenskaper, så får vi et material som er litt sterkere enn de to er alene. Og det er det jeg har prøvd å etterligne her. Altså, pappen den kveler ugraset effektivt i botten. Men jeg tror nøkkelen her for å få dette her til å sitte såpass godt som det gjør her, og det er jo disse her pilkvistene som er satt ned i, som da vil fungere som en armering i det her nettet, eller hva det er jeg har spunnet her. Og ulla, det ulla har en veldig sånn fiberrik struktur, den er veldig luftig. Men den holder veldig godt på sin egen vekt, kan du si, og har en veldig god struktur. Og det har også høye. Det går liksom fibra i alle retninger. Og hvis du kan også komprimere det litt her, så holder det veldig godt. Det som er faren nå, er jo det at dette materialet blir litt for luftig, og så begynner det å ramle over plantene mine. Så da kommer de til å gå over og liksom trykke det litt ned. Og nå når det begynner å regne og sånn, så vil det også legge seg. Kanskje det kommer snø også som vil liksom tynge det litt ned. Da kan jeg kanskje se om det blir behov for å fylle etter litt hvis de synes det ser, begynner å bli litt tynnslitt. For nå er poenget at det bør være et godt, tjukt lag, sånn at ugraset under kveles. Her har jeg ganske hissig med løvetann og forskjellig som veks. Så hvis det ikke blir lystett, så kommer de opp. Det vet vi, for løvetann kommer gjennom asfalt, om det har et lite håp om å nå frem i lyset. Tror jeg at dette høylaget her vil nå tørke ganske fort opp, og blir en ganske tørr overflate, så tror jeg det at det blir et kjempefint materiale for jordbæra å ligge og hvile på. Sånn at jordbæra får holde seg ganske tørr når den ligger og modner. Denne skråningen bader i sol hele dagen. Det er ingenting som skygger foran her. Her blir det ganske tørt. Men håpet mitt er jo det at dette her tjukke laget med organisk materiale skal være nok til å holde fuktigheten i overflata til jordbæra som har ganske grunne røtter. Jordbæra kommer nok til å sende røtterne sine liksom ned i pappen her, og kanskje litt under, men det er ikke så veldig djupt røtterne går, så det gjelder å få liksom fuktigheten opp i overflata. Og det tror jeg erfaringen min tilsier fra det her fletta beddet mitt lenger bort her, at med mengder med organisk materiale så holdes fuktigheten utrolig godt. For det blir som et teppe på jorda, og fuktigheten da vil bevares mye bedre enn i bare jord. Nå kan jeg ikke si at dette her blir kanonresultat, men det er noe som sier med det at det kan hende det blir det. Så kanskje du vil prøve det du også? Er det bare å sette i gang og gjøre det? Takk for at du har sett på i dag, og på gjensyn!